mangler veldig mange. Det mangler et par Landin, en Mikkel Hatt ute. Og når Jonas Ville mangler noen, så må han jo hente tidligere Follow-spiller. Jeg tror han gjerne ville vært her for å prøve å spille seg inn i den OL-troppen, for det er langt fra at han er sikker i den. Så det er mange som sitter og ser på hjemme i Danmark også, som lurer da på hvordan de som er her nå. Vi er nødt for å ha alternativer inn mot et OL der vi da skal møte danskene i gruppespillet. Setterblå! Han er nær ved å redde den. Her treffer Setterblå på den første. Det er så deilig! Viktig for han, viktig for Norge. Og en ungguttene, Oskar Wind på høyre. Der er Arnoldsen med. Kan justere avstanden litt, gå av, skape litt overtall innover. Den er bedre. Sagåsen slipper til Grøndal. Begge de to som bommet mye på torsdag har truffet på sine første nå. Vi greier ikke å følge Pytlik tilbake. Han løper første nå. Vi greier ikke å følge Pytlik tilbake. Han løper fra alt og alle, direkte fra avkastet. Det går i en til Aalborg en periode. Bartola. Strålende. Her på en lørdag. Rekker knapt nok å få inn Ek Aga. Før det smeller andre veier, og så er Bergerud. Da tar han blokket fra kanten, tar den første fra Emil Jakobsen. Og så er det nesten inn, får ikke Bjørnsen tak i, og da... Det er i hvert fall ikke noe nesten. Nikola Jakobsen og danskene har fortsatt å ta medalje etter medalje. Sagåsen der prøver å finne... Det går så fort. Ja, det er... Setterblom, der har du en mulighet, og så... Det blåst mot Grøndal. Ja, det er han som får feilen der. Så rekker ikke vi å komme oss tilbake. Jeg er ikke i nærheten av å straffe danskene som setter fart kontra Emil Jakobsen. Det går. Og selv om han skårer, er jo danskene lynraske med å få ballen videre. Da er det i hvert fall mulig å komme seg hjem. Setter blant da. To skudd, to mål. Her annerledes det enn på torsdag. Og det var to skudd og to bom. Pytlik. Starte forsvarsspilleren når de går opp for å skjute. Kommer ballen inn til Tobias Grøndal. Setter den første fra Sivetaren. Pytlik igjen. Reddet. Og så går han særlig tvil der, Sagos. En god vei med ball. Det er like stor vilje som Kassen. Ja, noe helt annet her, og Sullivan hviles litt i dag. Skal spille mye mot Argentina i morgen. Det er et bra angrep! Vinner duellen Sander Sagosen. Mister Gidsen-ballet. Han har vært med i forsvar. Grøndal trykker. Arnoldsen havner inn i feltet. Setterblom er våken. Her, ja. Grøndal. Danske G&G kommer en sesong. Arnoldsen bommer. Der er Bjørnsen. Her inn. Ja da! Noe fart i Bjørnsen også. Ja, vi greier det. Midtforsvaret nå. Øverby og Grøndal på benk. Se på hvor glittrende av Mathias Gidsen. Prøver seg mot halv med en gang, og serverer det. Det er assisten i første angrep. Den er det der da. Innspillet kommer, så er Aga fremme. Han piker til. Oskar vinner seg ute på kanten. Skårer på begge forsøkene sine. Er det Norge som kickstarter? Oi, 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 hvilket praktfull avslutning av Sebastian Barthold. Et lite kunststykke. Får seg. Henger med på farten til Danmark etter hvert. Da er det fem igjen. Gidsen. Setter blom. Ja da. Strålende igjen. Vi ble tolvtrett i senk innleggsvis. Fått litt mer tak på det nå, men så... Med en spiller mindre så blir det vanskelig når Pytlik varter opp med den.
gikk rett og slett helt ut av det hele. Det behov for gode prestasjoner i den posisjonen. Ja, vi mangler mange. Det 100% fra bakpå. Ja, vi nevnte det 11 målene til Blons på torsdag. Får kjenning med den Jakobsen da. Ja, takk. Ja da. Ok. Tok lobben, ja. Ikke greit. Litt under det han pleier å ta. Og her står han litt og sover når Bjørnsen kommer i dødvinkelet. Ja, det har vært betraktelig bedre offensivt enn defensivt. Ja da, og det fortsetter offensivt ved Gitzel. Det rekker aldri å gjøre brukte. Bra. Og Sagosen sitt første også. Straffe den. Straffe dem. Gå seg fast. Altså, man tar litt sånn nødskudd der, Grøndal. Tar enda fart på 9 meter, men det rett I blokka, og da det rett I kontran. De feiler der. Sæverås sjansløs nå opplert. Setteblå. Solstad. Ja, får en rask ut. Ja, da det en mindre. Kirkeløkke. Da kom Sæverås 2 bak Frankrike I EM sist, så har de jo vunnet 3 VM på rad. Og her de 2 I fin samspill. Det Gitzel og det Pytlik. God bevegelse. Mye bedre I duellspillet sitt hele veien, Gabriel Setteblom. Ja, der kan altså feilbreier på det første Simen Lyse, og så smeller han inn den. Enkelt til Kolstad. Nå han viktig for landslag. Ja, Grøndal får inn den også. Den femte, og får etablert seg. Ruller ut på kant, og der Emil Jakobsen solid. Ja, det går fort når de setter tempo og trykk der, dommerne, sier det. Ja. For mange, han mente det var mange skritt på Grøndal. Holder på fortsatt. Stund som vi har sett Barton. Det siste vi så han, så var det akkurat på samme måte. En perfekt scoring. Ja, jeg synes... Fågerne, de... 7-7 nå. Ja, de holder det gående altså. Slipper den inn til Lukas Jørgensen. Setter blå. Det straffe. Og 2 minutter. Satt 2 straffer. Lurer da debutanten til Danmark. Backhand ut til Kirkeløkke. Det Sæverås har hatt godt tak på Kirkeløkke. Ja, 2 ringer, begge fra nevnte danske. Barthol fortsetter å brillere. Ja, det er helt vildt. Men det jo ikke det at danskene ikke henger med, liksom. Sånn her ved Gitzel. Viser frem fintene sine, men kommer I spiss vinkel der, Hallgren. Og det blist. Det på små flater, men ja. Det strålende, rett og slett. Ja da, det med en mindre der, så ser de vekslingene her. Det fungerer. Det får vi da håpe og tro. Kirkeløkke ligger og presser mot Sagosen der. Setteblom slipper tilbake, og så fyrer han. Bra grep av Norge. Perfekt satt opp. Og så var det det å bytte inn tidsnok da. Sæverø prøver å ta en Usain Bolt inn I målet der, men det gikk ikke.
Der ballen. Så dette her har vært en fartsfest uten like. Sagosen igjen. Ta tak nå. Andersson og Arnolsen. Og Gitzel. Ah, Sæverås er der. Den til Barthold. Der tiden ute. Så han får ikke sin sjuende, stopper på seks. Men Norge altså til pause med 22-21. Bergerud får Bergholt inne defensivt for danskene da. Midtforsvaret der med nummer 33. Sagåse. Rotebort den. Ek Aga med å holde trykket i ankomsten. Barthold. Bare drar bort Gitzel og så setter. Fantastisk. Det det vi kommer oss tilbake også. Stopper alt bortsett fra Gitzel. Han lei å få tak på. Men hviles litt i dag. Skal spille mye, ikke minst offensivt også. Må ta ikke tid med en mål. Er bra gang i det der. Det Setteblom-scoring. Så jobber han for å komme tilbake i forsvar. En god landslag. Og hva som best. Det en kanonkule. Sånn. Så mister Petter Øvrig den ballen i føttene, og så tar Sagosen med seg den to skritt. Vi vet hva danskene gjør med dette her. Det altså, de bare popper opp kantspillere også. Oskar. Petter Juling setter til den der, nå Sagosen kommer fram. Åh, han får reddet den. Første bommen da til Setteblom. Emil Nilsen får holdt den unna linja. Puste letta ut. Nå var han i ferd med å slå den igjen. Nå fikk slått ut. Og så det Mathias Gitzel. Altså kåret til verdens beste håndballspiller på herresiden. 8 mål nå. Liten passningsfinte. Går videre. Går opp. Sagosen tilbake. Prøver å komme seg forbi Saugstrup. Men ja, det ble litt for mye Saugstrup. Bergholt også da inne. Skal spille med nummer 33. Ja, Emil Nilsen begynner å få litt taket på avslutning. Lasse Andersson. Rett i beinet på Bergerud, men der var Kirkeløkke. Og etter to bom i første omgang, så skårer han nå. Overtar spillet dette her. Og så... Den er smart. Den er god, men ikke avslutningen til Øverby. Mål inn. Treffer ikke Lasse Andersson, her er det fjerde. Danskene har gått fra 22 til 26. Nå kommer Grøndal og gir den til Setteblom. Og etter fire fulltreffere. Ja, Gitzel. Ikke som målskårer, men som tilrettelegger. Først nok det, ja, det er det Saugstrup mener også. Nå får du en ny mulighet, Øverby. Og der sitter han, og da er det tilgitt. Først dagen etterpå. Storhamar Sola. Han har ikke helt glemt taktene Kasper Mortensen heller. Andre ting enn poeng for øyeblikket. Ja. Litt med på lisens. Det er vel peng, rett og slett. Sagosen snubler, mister ballen, og der er Lauge. Ah, den inne dessverre. Fikk hånda på en Bergerud, men klarte ikke å holde den unna linja. To mål foran. Setteblom igjen. Slipper til Lyse som inne. Det et nydelig britt skudd. Så er han brått på en strålende måte. Handler om å komme seg tilbake, og sånt. Handler om å komme seg tilbake, og så Aga der ryker det. Vi kommer inn i siden på Mathias Gitzel. Det er ikke noe å si noe. Danskene var solide. Hentet inn Norges forsprang i det forrige overtalet. Det er Gitzel Saugstrup. Kombinasjon det. Ja, de får til disse. Den er umulig å gå på. Flinkere nå, stått litt med det. Solstad er tøff i duellen. Ja, men der holder det gående, holder det gående. Den ene etter den andre kanten. Solid levert. Ja, våre har vært gode, men vi jo fantastisk bra danskere også. Sifter det vi har sett. Sastrup legger seg fram.
Ja, nok en fin kombinasjon mellom Grøndal og Setteblå. Det ikke Setteblå. Han løper mellom midtsirke. Når han da løper tilbake, så ser vi han løper I veien for den passningen, så ikke Sastrup får tatt imot. Han utvisninger etter rør på midten. Da smeller det fra Lasse Andersson. Brent tre dekker for at ikke han kan skyte. Det ser vi her. Gitzel slipper I riktig tidspunkt. Han opp på det første steget. Og det velplassert. Kommer armen opp. Får vi se hva Sagåsen gjør her. Grøndal Lyse. Ei, Lyse! Han derfra også. Helt på tampen av passivt. Ta bare rett. Ja, så kommer han nå. Georg Roskav inn, 23-åringen da, I sin tredje landskap. Gesseren, og da Solstad langt fremme. Strålende. Armen opp, igjen. Spilt lenger nå, danskene. Gitzel utfordrer. Flinke første omgang. Helt har blitt litt mindre nå. Barthold og Bjørnsson har fortjent litt mer. Litt tanke på at de har justert seg litt I pausen danskutningen fra kantene. Den kopplingen, eller den luftpassningen gikk ikke. Farta til Pytlik voldsom. Ja, det kolossalt. De som taler for det. Kan bli alene der ute. For å få kabalen til å gå opp. Når 18 og 20 mannstropper skal ned I 14 pluss 1 pluss 2. Se der, ja. Spillerne fra tidligere. Grøndal Solstad. Og så var det da å stå opp mot Lauge. Ble det straffe ut av den. Vinner duellen Lauge. Kommer igjennom, og så det ulovlig midt. Viktig. Holder liv da I håpet til Norge, men... Så vi trengte en redning fra Bergerud I sted. Sagåsen på Ratatan, og så treffer ikke Grøndal Barthold med den. Skulle endt med scoring, endt I en feil. Oi, for altså. Han hadde det! Comeback for Mortensen, to straffer. Litt mye å vente på den ved siden av. Ja, og så Sagåsen setter blom, men det meget bra holdt I gang. Fikk noen gode opplevelser å begynne med. Ja, de har så mange. Asmus Lauge I ankomsten her da, før danskene får etablert seg. Grøndal Solstad, ja da. Det fortsatt håp. Uavgjort I København I januar. Pytlik, rett på Bergerud. Jakter en utligning nå, Norge. Bakke. Grøndal et lite rom der. Slipper til Sagåsen. Det kommer inn I lengste hjørnet fra Sagåsen. 31. Oppuntring. Så kommer Pytlik. Så kommer Gitzel, og der Kirkeløkke. Uavgjort eller tap, det avgjøres nå. Grøndal! Med 30 ord av et skudd! Den Helt